Jeg har valgt studiespes. Jeg har valgt studiespes fordi jeg ikke helt vet hva det blir, og det finnes mange muligheter når du går studiespes, og du kan finne ut på de tre årene hva det vil bli, og du kan få en høyere utdanning når du velger studiespes. Hvorfor har du valgt elektro? Fordi jeg lærer skole, og så er det mye jobbmuligheter innenfor her, og så liker jeg å jobbe praktisk. Hvor er dere jobbe da? Hvorfor valgte du TIP? Det er et litt mer praktisk arbeid. Utdanningen er litt mer fysisk involvert. Du sitter ikke så veldig mye foran skolebenken. Hvorfor valgte du idrett? Fordi jeg spiller håndball, og jeg synes det er kjekt å ha litt mer fag til å gå inn mot idretten. I stedet for å ha studier hvor du fortsetter med mer skolerelatert fag, sånn videre fag under skolen.